Hei. Så i forrige episode av Hawk Horsemanship så vi at Thor, kameramannen, trente hest for første gang. Og det som har skjedd etter det rett og slett at Thor har laget sin egen kanal som heter Thor Hawkmanship, hvor han trener hester. Nei, det er bare tuller. Men det som er greia da, det er at vi har funnet ut at vi har lyst til å gjøre flere ting, gi ut flere videoer. Litt forskjellige ting egentlig som vi kommer til å gjøre. Som et tillegg til serien. Så serien kommer ikke lenger ut en gang i uka. Det vil komme episoder jevnlig, men det vil liksom komme disse tilleggsvideoene i tillegg da. Så vi har bestemt oss for å gjøre noe annerledes da. Jeg har tenkt at jeg skal legge ut noen vlogg-videoer. Ta dere med litt i min hverdag, når jeg trener hester. Jeg har lyst til å lage noen tips og triks-videoer, hvor jeg viser litt forskjellige tips og triks. Øvelser, ting man kan jobbe med. Det dere kan gjøre, dere kan ta og skrive kommentarer på hva dere ønsker å se. Om dere har noen forslag, det blir vi veldig glad for. Og ikke glem å abonnere på YouTube-kanalen vår, sånn at dere får varsling om når det ute nye episoder og disse små videoene som jeg snakker om. Og neste mann. Skikkelig glad for å få jobb i dag. Ja. Hver dag. Møter meg alltid med porten etter neste mann, vet du. Ja, det kjører som svin, hæ? Det bryr dere sikkert om. Tusen takk til alle dere som allerede abonnerer. Vi setter en annen pris på det. Tusen takk skal dere ha. Så send oss kommentarer, send oss tanker, send oss ønsker. Så kommer vi til å fortsette å poste videoer.